Hei, mitt navn er Arnstein Solbrekke, og jeg er klikkkonsulent i Deem by Sigma. Jeg skal nå gå gjennom 2 demoer som viser mulighetene som ligger i ClickSense. Den første demoen jeg skal vise tar for seg flåtestyring, det vil si hvordan du enkelt kan få oversikt og innsikt i en flåte av kjøretøyer. Dataunderlaget i demoen er basert på kjøretøyhistorikk fra ambulansekjøretøy. Her har vi informasjon om kjøretøytype, modell, arbeidssted, kilometerstand, servicehistorikk, skadehistorikk, drivstofforbruk osv. Vi har også informasjon om kostnader knyttet til hvert kjøretøy, og vi har koblet stedsnavn til kartdata, slik at vi kan vise kjøretøy i kart. Vi har satt opp et dashboard som viser totale kostnader og en del andre KPI-er. Blant annet gjennomsnittlig kostnad per mil, antall kjøretøy i bilflåten, fordeling av kostnader per kostnadstype, som skader, vedlikehold, drivstoff osv. Kostnader per mil per type kjøretøy, altså kjøretøymodell, og fordeling av kjøretøyflåten på hva som er operative kjøretøy, hva som er i opplæring, hva som er reserve, og hva som er ute av tjeneste. Vi har også en graf som viser utvikling gjennom året, og hvilke deler av året der kostnadene per mil er høyest. Vi har også lagt opp en del filtre, der vi kan filtrere på bilmerke, modell, modelltype, område og periode. Takket være den assosiative funksjonaliteten i Klikk kan jeg nå se sammenhengen i dataene som jeg ellers ikke ville fått sett i for eksempel Excel. Jeg klikker på et område, og jeg ser med en gang at resten av dataunderlaget filtreres i henhold til det valget jeg nå har gjort på området. Jeg har også lagt opp noen andre visualiseringer. Her viser vi kjøretøyinformasjon. Vi viser antall kjøretøy per type for eksempel. Vi kan se også detaljene per kjøretøy. Vi ser alt fra skiltnummer, årsmodell, kilometerstand og så videre bortover her. Og vi ser kjøretøyene plassert i kart, og størrelsen og fargen på sirkelen i kartet representerer antall kjøretøy. Her kan jeg klikke direkte inn i kartet, og jeg får opp de kjøretøyene som hører til det valget som jeg gjorde på de kjøretøyene som jeg nettopp valgte. Vi ser at valget følger meg hele veien her. Vi ser hvilket valg jeg har gjort her oppe. Jeg har også en oversikt som viser status på kostnader, utvikling på kostnader, og kostnader per mil per kjøretøy, så vi kan identifisere dyre kjøretøy i flåten. Jeg har et scatterplot-diagram som viser sammenhengen mellom kilometerstand og kostnader per mil per kjøretøy. Det diagrammet kan jeg ekspandere, så at jeg får se det litt bedre. Jeg kan nå finne avvik som gjør at jeg må undersøke det litt nærmere. For eksempel sånn, så ser jeg nå at jeg har noen kjøretøy som har veldig høy kostnad per kjørte mil, og de vil jeg plukke ut og se litt nærmere på. Da kan jeg bare gjøre sånn. Nå ser jeg hvilke kjøretøy det er. Jeg kan gå tilbake, og så kan jeg gå og se i detaljoversikten, og se akkurat hvilke kjøretøy det er. Hvis jeg skal gjøre mine egne visualiseringer, så kan jeg opprette et nytt blankt ark, som jeg kaller for My Sheet.
Det ser vi nå at det er helt tomt, og for å legge til visualiseringer så trykker jeg Edit, og så får jeg opp en rekke visualiseringsobjekter som jeg kan velge blant. For eksempel så vil jeg ha et bar chart. Da er det bare å dra og slipp. Vi kan velge hvilken dimensjon jeg vil bruke til akkurat det objektet. Jeg velger at jeg vil ha dimensjonen status. Og for å legge til et måltall så vil jeg nå telle opp antall kjøretøyer, derfor skriver jeg en skiltnummer. Så får jeg opp automatisk en del aggregeringsmetoder. Jeg vil bruke count i det tilfellet her. Jeg får med en gang opp den grafen jeg vil ha. Så ser jeg at jeg har valgt noe allerede, så jeg vil ta bort det valget som jeg gjorde i stad. Så vil jeg gå inn igjen, og jeg er ikke helt fornøyd med grafen. Jeg vil gjøre den litt finere. For eksempel legge på andre farger. Jeg vil ha det liggende, og så videre. Det er enkelt å formatere objektene i ClickView. Så vil jeg kanskje ha et annet objekt. Jeg vil ha et kakediagram. Jeg vil nå ha bilmerke som dimensjon, og det samme måltallet som i stad for kakediagram. Nå skal jeg vise et annet eksempel i Klikk. Denne demoen tar for seg transport og shipping av varer. Her har vi et dataunderlag som gir oss fraktinformasjon som leveransedato, leveransetype, om det er leveranse på bakke eller i luft, forsinket eller i tide, hvilken type vare det er, om det er online eller i butikk, og så videre. Jeg har også her stedinformasjon, slik at vi kan vise tallene i kart. I dashboardet har vi laget noen kopier som sier hvordan vi gjør det på antall forsendelser, kostnader og leveransepresisjon opp imot målsetting. Vi ser fordeling på bakketransport mot flytransport, og vi ser utvikling over tid, og vi ser dataene i kart. Der størrelsene på sirklene representerer antall forsendelser til de ulike stedene. I oversikten distribusjonsruter ser vi forsendelsessteder i kart, og vi har liste som viser antall forsendelser og gjennomsnittlig leveringstid. Vi har filter på varehus, vi har på divisjon, type transportør og ordrekategori. La oss si jeg har ansvaret for varehusene i Oslo og Bergen. Velger jeg de i nettverksmenyen, sånn. Nå ser vi informasjon som kun er knyttet til de to varehusene jeg har valgt. Oversikten leveransepresisjon gir meg viktig informasjon som gjør at jeg kan se status for mine varehus, i dette tilfellet Oslo og Bergen. Og jeg kan finne forbedringsområder. Jeg kan se mønstre som gjør at jeg kan ta affære. Her ser vi fordeling online og butikk, og vi ser utvikling på leveransepresisjon over tid. Vi har også oversikt over detaljene. Jeg tar snapshot av objektene. Jeg skal komme tilbake til hvorfor jeg gjør det, og hva vi bruker det til. I oversikten fraktanalyse kan vi analysere kundene i forhold til fraktkostnader, vekt, leveringstid og presisjon. Noen ganger trenger vi å presentere tallene. I Sense er det enkelt å lage gode presentasjoner. Vi kaller det stories. Her kan vi ta utgangspunkt i eksisterende rapporter som vi har laget tidligere, sånn som denne. Eller vi kan lage nye stories eller nye presentasjoner.
Nå lager jeg en ny story som jeg skal presentere basert på utvalget jeg har gjort, det vil si mine 2 varehus. I stories i Qlik det enkelt å både legge til objekter og formatere det. Man kan også legge til egen tekst som forklarer det vi ser. Så hvis jeg nå lager en titelforside, kaller den noe, for eksempel månedsrapport, kan jeg også legge til for eksempel en logo, eller kan formatere det sånn som i forhold til min firmaprofil. Her kan vi laste opp bilder og logoer og sånne ting, og bruke det i presentasjonen. Hvis jeg skal ha en ny side nå, så trykker jeg bare på plusstegnet, og jeg har mulighet til å legge til både hele sider fra applikasjonen som vi så i sted, eller jeg kan starte med en blank side og legge til enkelte objekter. Nå vil jeg legge til en hel side, trykker jeg bare Select Sheet, så får jeg valget å legge til de sidene som ligger ferdig i applikasjonen. Jeg velger dashboard-siden, sånn, får opp den, og så vil jeg ha en ny side, den vil jeg ha blank, og nå kommer vi tilbake til det jeg gjorde i sted, å ta snapshot av objekter, de får jeg opp nå. Så nå vil jeg ha de objektene som jeg tok et snapshot av, kan jeg bare dra og slippe inn i presentasjonen. Jeg kan også her legge til tilleggsinformasjon hvis jeg skal kommentere noe i presentasjonen. For eksempel jeg kan formatere teksten og tilpasse. Sånn. Da har jeg en ferdig story. Som jeg kan bla i. Hvis vi nå gjør en presentasjon, så det ofte at det blir spørsmål til tallene. I stories så kan vi enkelt gå inn og gå direkte i kilden. Det vil si at hvis jeg nå har spørsmål til det vi ser på et av varehusene for eksempel, så kan jeg velge Go to Source. Kommer jeg rett inn i applikasjonen, og vi kan gjøre analyser, eller vi kan gå og se litt mer på datagrunnlaget for å kanskje finne ut hvorfor ting som det i det vi presenterte i Stories. Og selvfølgelig det enkelt å eksportere til PowerPoint eller PDF for å kunne distribuere det videre.